skulle helst ha kunnet riste det, men jeg tror vi får kjøre uten risting. I hvert fall litt for det. Sånn. Så kan du se at det er litt grann urogenperoksid fortsatt ned i døren, men jeg bommer ikke med noe. Så nu får vi se hvordan det går. Ikke uventet at limen og tomatjusen tar teten. Det var tomatjusen som startet først. Essen på sin grunn. Sitronen er nummer tre. Så kommer den gamle, eller jusen fra den gamle appelsinen. Ser vi at i appelsinjusen så er det ferdig med å skje noe, men endringen der, den er ikke helt lik det som skjer i de andre røde. Jusen er jo mørkere i fargen. Og den nye appelsinen, saftet fra den, en suveren vinner her. Ser nå det samme i det røret som vi så i serierøret med appelsinjus. Den vil liksom ikke helt slå mot.